Men du har lyst til å stå. Det kan hende jeg setter meg der. Ja, det har du lov til. Det kan hende. Nei, etter en sånn nekrolog så er det jo vanskelig å... Absolutt ikke det. ...å si noe som helst. Men jeg skal i hvert fall ta på meg brillene sånn at dere kan se meg bedre. Så må jeg begynne med en liten historie som jeg har fortalt før, men jeg tar den her også, for den er vesentlig for meg. Altså, det er min første eventyrlige opplevelse. Det var jeg vel 4 år gammel, og det var en diger julenissemaske som, med sølvskimrende skjegg som hang over sengen min fra midten av desember og til slutten av januar. Og den var mer virkelig enn Jesus. For det gikk an å snakke med den masken. Og da var det selvfølgelig mine foreldre som sto på den andre siden av veggen og svarte med hese fistelstener. Og jeg må ha vært et ganske pratsomt barn, for de var nødt til å gå på skift for å få dette her til å fungere. Men av og til, hvis jeg merkte at nissen ble litt annerledes i stemmen, da svarte han at han hadde vondt i halsen eller var forkjølt. Og min nisse var veldig ofte forkjølt. Men det magiske og det vidunderlige ved denne masken, det var at det var ikke bare en tilfeldig nisse, det var nissen med stor N, det var selveste julenissen. Han bodde hos meg. Han bodde i pipa. Han kom aldri på besøk på julaften, fordi da hadde han naturlig nok alt for mye annet å gjøre. Stakkars lukk, da skulle han rundt alle andre barn i hele verden. Men det var meg han bodde hos. Så min første juletrefest ble derfor en katastrofal opplevelse. Det myldret av barn. Julenissen kom med epler og kjeks i små grå poser. De fleste andre barn på min alder var noe tilbakeholden og genert, men ikke jeg. Jeg løp frem til ham, glad og tillitsfull. Men han kjente meg ikke. Jeg snakket til ham, jeg ristet i ham, jeg ropte, men han led tydeligvis av et nærmest totalt hukommelsestap. Han husket ingen verdens ting. Han visste ikke engang hvor han bodde. Så det var ingen munter, liten gutt som gikk og la seg den kvelden. Og masken på veggen snudde jeg demonstrativt ryggen til. Sa julenissen, jeg ville ikke høre. Nei, nei, sa julenissen. Jeg skjønner deg godt. Men det var jo ikke noe videre hyggelig for meg heller. Å jasse, sa jeg. Du kjente meg jo ikke igjen en gang. Selvfølgelig kjente jeg deg igjen, sa julenissen. Men hvordan tror du de andre barna ville tatt det, hvis jeg hadde sagt at jeg bor her hos deg? For jeg er jo deres julenisse også, og jeg kan ikke gjøre forskjell. At jeg bor her hos deg, det må være en hemmelighet. Når vi to ser hverandre andre steder, da må vi late som ingenting, begge to. Og jeg nikket glad. Jeg skal ikke si det til noen, hvisket jeg. Vær helt trygg, og jeg klappet den kalde pappmasken på veggen. Senere på andre juletrefester, da nøyde jeg meg med å blunke lurt til julenissen. Av og til blunket han tilbake, av og til sperret han øynene opp og spilte veldig overrasket. Han var en fabelaktig skuespiller. Jeg tenker på denne masken, den helt, det er jo egentlig nok så utrolig. Jeg aksepterte den som et levende vesen. En helt alminnelig pappmaske, som jeg hvert år var med på å hente frem fra kommodeskuffen ute på gangen. Og som jeg selv hang opp på veggen, og straks begynte å snakke med. Et livløst hode uten kropp. Og dessuten, hvordan kunne han ha hodet sitt hengende løst over sengen min, og samtidig bo i pipa? Det var slike spørsmål jeg aldri stilte. Barn kan av og til ha en enestående sans for diskresjon. Så hva er det vi mister, og hvor og når er det vi mister det? I den anledning, la oss til skrekk og advarsel minne om at i Kina, der valgte myndighetene i 1931 å forby den lille boken Alice in Wonderland. Fordi de anså det som galt, forkjært og skadelig
for den åndelige folkehelse at dyr og mennesker ble fremstilt som likeverdige, og at skapninger med horn og hale talte menneskespråk. Så forbasket voksen er det altså mulig å bli her i verden. Eller som Ole Brumm ville sagt, og nå siterer vi, «Spredt er lur», sa Brumm tankefullt. «Ja», sa Nøff, «spredt er lur». «Og han har et godt hode», sa Brumm. «Ja», sa Nøff, «spredt har et godt hode». Så var det stille en lang stund. «Det er kanskje derfor», sa Brumm, «at han aldri forstår noe som helst». Og siden vi nevner Brumm, så må jeg også nevne min mormor. Som barn så bodde jeg i andre etasje i et gammelt trehus uten bad og kjøleskap, men med toseters bøttedo og hyggelige besteforeldre i første etasje. «Har du spist frokost?» sa min mormor som regel, når jeg som ganske liten kom rusjende ned den altfor bratte trappen. Og hvis jeg nikket, satte vi oss straks inntil den store, runde koksovnen. For i min barndom så var det som regel vinter og mye kaldere enn nå. Og så gikk vi rett inn i 100-meterskogen. I min barndom, som delvis falt sammen med den store europeiske storkrig, så var det Deinbolls oversettelse fra 1932 og Oftedals fra 1947 som vi støtte oss til. Egner og barnetimen for de minste kommer langt senere. Derfor er det heller ikke Egners stemme jeg mest forbinder med Ole Brumm. Det er min mormors. Hun var en dårlig oppleser. Og av og til så falt hun i søvn midt i en setning. Men det som gjorde henne virkelig spennende, det var at på samme måte som i judo, hun var en, skal vi si, en kreativ ludospiller. Så var hun heller ikke her så nøye med om hun tok noen snarveier eller omveier. Hun la til og trakk fra etter behag. Blant annet var både hun og jeg med i historiene. Jeg husker for eksempel at vi begge to satt fast hos Petter Spredt og gjør sånn slit vi hadde med å bygge Tussis hus. Hadde det ikke vært for at vi fikk hjelp av min egen bamse, som het Brumle, og var oppkalt etter en liten tegneseriebjørn i illustrert familieblad, så ville vi antagelig aldri klart å bygge noe som helst, og Tussi ville stått i snø til ørene den dag i dag og frosset alldeles ihjel. Så her var det dramatikk. Og min mormor var ikke den som la fingrene imellom. For meg så var de to Ole Brumm-bøkene noen av de fineste leser-lytter-opplevelser jeg hadde som barn. Og Brumm, det var mormor og jeg og Brumle som medaktører i spennende, men likevel underlig trygge eventyr. Så for meg så ville nok klokken alltid være sånn cirka litt før 11. Og tenker jeg på Brumm, så vil jeg alltid tenke på min egen barndom, og jeg vil alltid høre min mormors milde bjørnestemme si «Sitt ned, har du spist frokost?» Ellers må jeg jo si at som voksen har jeg av og til tenkt på at denne måten å leve en bok på, det vil si liksom være med i handlingen, kanskje har bidratt mer enn noe annet til at jeg ble forfatter. Jeg vendte meg til at ingenting egentlig slutter, men at alt kan fortelles videre og på en annen måte. Og dessuten, hva gikk foran? Hva hendte før fortellingen begynte? Og dette er noe som har fulgt meg. Lysten til å dikte med, og lysten til å dikte videre. Og er det ikke nettopp den virkning som god litteratur bør ha på sine lesere? En god bok er som en trampoline for fantasien. Den gir tanken noe å hoppe og sprette på. Jeg er glad jeg hadde en mormor som lærte meg dette. Og Ole Brumm var boken hun viste meg det med. Og samtidig så ga hun meg naturligvis lyst til å lære å lese selv. Vise meg veien til andre bøker. Og fordi vi ikke hadde så forferdelig mange bøker hjemme, fant jeg snart veien til Skien bibliotek.
hvor jeg møtte varme og vennlige mennesker som virkelig brydde seg. Jeg kunne ha snakket lenge både om Skien bibliotek og om mitt liv som lesehest, eller lesefole, er det kanskje riktigere å kalle det. Men i de første 14-15 årene av mitt liv var jeg muligens den ivrigste låntager biblioteket hadde. Jeg rakk nesten ikke å spille fotball, selv om jeg gjorde det også så mye som mulig. Men det å lese og det å skrive, nærmere trolldom er det ikke mulig å komme. Å skrive en bok, det er det mest magiske og merkelige jeg vet. Bilder og tanker og følelser renner ned i hånden og blir til små svarte prikker og streker og krøller på papiret. Bokstaver kaller vi dem. Og disse sitter leseren siden helt alvorlig og stirrer ned på og prøver å oversette tilbake til tanker og bilder og følelser. For det er først silt gjennom øyet og i vårt eget hode at bokstavene blir til noe annet enn muselort på hvitt papir. Derfor, for at det skal bli en såkalt god bok, så kreves det ikke bare en god forfatter, det kreves også en god og meddiktende leser. For en bok er ikke bare en melding, en beskjed, en informasjon fra et menneske eller annet. En bok er noe som blir til i fellesskapet mellom forfatter og leser. Men skal man ha glede og utbytte av en bok, så må man ha fantasi. Sånn er det. Man må kunne se bilder inne i hodet sitt. Og det er vanskelig. Det er noe man må øve seg på og holde ved like. Det er derfor det er så mange voksne som verken leser bøker eller hører på radio. De klarer ikke å se bilder inne i hodene sine lenger. De greier bare å se bilder som andre viser dem. Det er jo ikke noe galt i sånne bilder. Selv liker jeg jo både bildebøker og tegneserier og film og TV, men det er litt trist. Det er litt trist hvis du mister evnen til å lage egne bilder inni hodet ditt. Bilder som bare du kan se. Bilder som er mye mer dine enn de som masseproduseres på all verdens visuelle samlebånd. Og det er litt skummelt. Det er litt skummelt hver gang vi ser i avisen at de som styrer store bedrifter, eller kanskje til og med landet vårt, at slike folk sier at nei, lese en bok, nei, det får du nok aldri tid til mer. Og da sier jeg, kan grunnen være at de ikke klarer det? Kan grunnen være at de simpelthen ikke greier å skape bilder inne i hodene sine lenger? Og da er det noe annet som også er skummelt. Nemlig, er det helt trygt og lurt at vi blir styrt av slike mennesker? Av mennesker som mangler noe så viktig som fantasi? Jeg tror det er derfor de så sjeldent ombestemmer seg også. Fordi de leser for lite. Det snakkes mye om å holde seg i form og om å drive mosjon. Men like viktig som det er å gå en tur av og til, like viktig er det å jogge hodet sitt. Ta med tankene ut på en liten springmarsj. Og det er det bøker hjelper oss til. Med andre ord, det vi mennesker trenger, bortsett fra melk og brød og alt det der, det er fantasi og innlevelsesevne. Og rører vi ikke da samtidig ved selve det vesentlige i vår måte å tenke på? For griper vi ikke rent instinktivt til sammenligninger når vi vil uttrykke noe? Er det ikke slik vi går frem alle sammen? Det er som om, sier vi. Det er på samme måte som, med andre ord, uten fantasi, ingen tanke. I hvert fall ikke i flere sammenhengende trinn. Bøker hjelper oss til å tenke. De hjelper oss til å forstå verden. De viser oss idealer og verdier. Gjennom bøker finner vi ut hvem vi vil være, og hvem vi ikke vil være. Om vi blir bedre mennesker, det vet jeg ikke. Men vi blir i hvert fall mer mennesker.
For gjennom bøker lærer vi å se ting fra flere sider. En god bok gir oss nemlig muligheten til, for en kort stund, å være en helt annen enn oss selv. Leve et helt annet liv. Et helt annet sted. Den som leser, og den som skriver, kan når som helst skifte alder, hudfarge og kjønn. Da jeg var barn, så husker jeg at det var dette som var selve eventyret. Og kunne la meg oppsluke av en bok, nærmest forsvinne inn i den, og liksom leve sammen med de personene jeg møtte der. Så for meg personlig så finnes det faktisk ikke noe viktigere her i livet enn bøker. Det er derfor jeg har skrevet så ubegriplig mange også. Det er også naturlig for meg å holde på med mange ting på en gang. Det kan like gjerne være for voksne som for barn. Jeg liker nemlig å tro at jeg ikke skriver verken for voksne eller for barn, men at jeg skriver for mennesker. I mine øyne er det nemlig ikke noen nevneverdig forskjell. Barn er ikke dummere enn voksne. De har bare et litt mindre ordforråd og færre erfaringer. Men det å lage det jeg kaller allbøker, er en ganske vanskelig litterær balansegang i dette landet. Og enda mer vrient blir det hvis det i tillegg dreier seg om billedbøker. For billedbøker, det er jo ment for ganske små barn, ikke sant? Jo da, det kan de være, men de trenger ikke alltid å være det. De kan også være for barn av alle aldre. Ja, de kan til og med passe for barn som er blitt så gamle at de selv er blitt foreldre. Sånn er det med den saken. Men i Norge så elsker vi merkelapper og arkivskuffer og klare meldinger om hvilken aldersgruppe ting er myntet på. På den måten så bygger vi greie kulturelle gettoer og skaper sløvsinn både hos kunder og bokhandlere. Barn til høyre, ungdom til venstre og voksne rett frem. Men det er nettopp slike gettoer vi bør bygge litterære gangveier og broer imellom. En bok kan nemlig også være et torg, en møteplass for mennesker fra flere generasjoner. Det er en gammel drøm dette, å lage bøker som kan leses av alle aldersgrupper på flere plan, omtrent som en kinesisk eske. Forsøke å lage ting som både voksne og barn kan ha glede av, lese sammen, se sammen, kanskje forstå forskjellig, men likevel dele en opplevelse. Og dette har vel på sett og vis vært mitt hovedprosjekt de siste 40 årene. Dessuten er det jo min overbevisning at vi mennesker er som trær. Vi er fulle av årringer. Vi er ikke bare den vi akkurat nå er. Vi er også alle dem vi har vært. Så den femåringen, den ungdommen, den 30-åringen, 50-åringen og så videre, som jeg var, alle disse bærer jeg fremdeles med meg. Og alle disse versjonene av meg selv gjelder det å holde kontakt med, slik at vi ikke mister oss selv. Så dypt der inne bak skjegg og dobbelthaker, så lever ennå barnet i oss. Og mister vi for alvor kontakten med den minste i oss, da tror jeg vi virkelig er ille ute. Da er vi blitt voksne på den aldeles gale måten. Så sagt i klartekst, jeg legger like mye av meg selv inn i en billedbok som i en såkalt voksenbok. En skikkelse som for eksempel Tambar, eller Ruffen, eller Karsten og Petra, de er like viktige for meg som noen romanskikkelser. Ja, med årene så er slike fantasifigurer kanskje blitt enda viktigere, og står meg enda litt nærmere enn før. Vi har nettopp gjort unna et kommunevalg, og vi vet barn, gamle og syke er grupper man trekker frem og snakker vakkert om under hver eneste valgkamp. Og deretter glemmer. Til fordel for mer viktige saker. Vi lever i et samfunn styrt av og for sterke, friske, yrkesaktive voksne mennesker. Så i vår kulturkrets er derfor barndommen liten verdi i seg selv. Så hvem av oss fra 6 år oppover ønsker vel for eksempel å bli kalt barnslig? Det er nesten like ille
som å bli kalt snill. Det er liksom heftet noe dumt til det. Nei, målet er å bli voksen så fort som mulig. Og barneværelse er først og fremst et venteværelse i vår kultur. Derfor er det jo heller ikke rimelig at kultur for barn tas på alvor. Hvem av oss har ikke overhørt kunder som steiler over bokpriser? Så og så mye, og så får en barnebok. Barn tjener ikke penger selv. Det er de voksne som kjøper bøker til dem. Og de voksne synes ofte å mene at en barnebok bare bør koste en brøkdel av hva en voksenbok koster. For det er jo ikke ordentlig litteratur, det er bare for barn. Slik er den verden vi lever i og skriver i. Og det er vanskelig å gjøre noe med den. Barn er prisgitt oss og våre kjøpevaner. Nei, slik til dem et Donald, så sitter de nok stille i handlevognen på supermarkedet og langt inn i ungdomsskolen. Alt for mange betrakter nemlig fremdeles barnebøker som surrogatlitteratur, noe som ikke teller. Eller som noe forberedende, noe først og fremst pedagogisk. Noe vi vil at barn skal prøve seg på, mens vi venter på at de skal bli store nok til å lese ordentlige, vil si voksne bøker. For meg så finnes det, som man forhåpentligvis skjønner, ikke noen litteratur som er større eller mer ordentlig enn annen litteratur. Det finnes bare, subjektivt sett, gode og dårlige bøker. Bøker jeg liker, og bøker jeg ikke liker. Dessuten, hvor meningsløst er det ikke å betrakte barn som en grå masse og en gitt størrelse? Barn liker, sier man, eller barn synes. Vil de samme menneskene finne det like naturlig å si voksne liker og voksne synes, eller 40-åringer liker og rørleggere? Like lite som man kan henvende seg til alle voksne, like lite kan man henvende seg til alle barn. For det finnes ikke noe typisk barn, like lite som det finnes noen typisk voksen. Barn og ungdom er ikke én gruppe, like lite som pensjonister er det. Barn og ungdom, og for den saks skyld pensjonister, er mange grupper. Derfor er det heller ikke så enkelt dette med såkalt barnekultur. Det er også det som gjør feltet så spennende. Jeg nevnte foreldre, burde også nevnt besteforeldre, for ikke å snakke om onkler og tanter. Etter min mening, og for å sette på spissen, så er nemlig disse gruppene en vesentlig bremse for utviklingen av god barnekultur. Vi var inne på at barn ikke kjøpte bøkene sine selv, og da har vi også streifet det som er en av de mest vesentlige årsaker til at det bildet vi ofte får av barnebøker nærmest er generende konservativt. For hva kjøper de voksne? De voksne kjøper det de selv leste som barn. Og hva leste de selv som barn? De leste det deres foreldre og tanter og onkler kjøpte til dem. Og så videre. Kultur for barn er med andre ord en relativt treg materie. Såkalte klassikere står sterkere her enn på noe annet område innen kulturlivet, hvis vi ser bort fra opera. Men på samme måte som innen opera, så blir slike klassikere faktisk mer og mer klassikere for hver ny generasjon, stort sett av den grunn at det på forhånd er opplest og vedtatt at de er nettopp klassikere. På samme måte som noen er kjendiser i Se og Hør, fordi de rett og slett er kjendiser i Se og Hør. Og ingen gidder å sette så mye som et lite spørsmålstegn i margen. Min påstand er at langt fra alle klassikere fortjener sin stjernestatus, og at de skygger uanstendig mye for dagens nye litteratur. Det hele skyldes stort sett bevisstløshet og rosenrøde feilerindringer fra voksne. Jeg tror med andre ord at et hovedproblem for såkalt barnelitteratur er dette. Hvordan skal vi få de voksne til å oppdage, se, kanskje til og med lese det som skjer omkring dem? Våger vi også å snakke om kvalitet? At noen brødskiver smaker bedre enn andre? For det gjør de jo.
Det ene er ikke like bra som det andre. Og det er slett ikke det samme hva vi får i oss, selv om mange liker å tenke slik, og derfor aldri kommer lenger inn i bokhandelen enn til bestsellerstablene utenfor inngangsdøren. Eat shit. 10 billion flies. Can't be wrong. Spis dritt. 10 milliarder fluer. Kan ikke ta feil. Men den irriterende sannhet er man trenger trening og kunnskap her som overalt ellers. Øye og øre må øves opp. Og tanker og synspunkter må jogges og luftes litt, helst regelmessig. Derfor man skal ha besøkt en del gallerier for å forstå at elg i solnedgang er møl. Og at masseproduserte spansk-italienske bilder av barneansikt med dådyrøyne og liten tåre på kinnet er første skritt på veien til sosial pornografi. Man trenger å lese en del bøker før man begriper at de fleste ukebladnoveller og kioskromaner hører hjemme i papirkurven. Og jeg gjentar, hvorfor skal det liksom være snobbete og arrogant å sette fingeren på slike ting? Er det noen som for alvor mener at det er spesielt blærete om man forsiktig antyder at det er en viss forskjell på å se en fotballkamp i norsk 7. divisjon og et møte mellom Manchester United og Barcelona? Det er jo fotball begge deler, ikke sant? Det ene kan være like bra som det andre. Ballen er rund. Du kan jo prøve å si det der, for eksempel på Ullevål neste søndag. Men når det gjelder samtaler om bøker, da er det liksom helt greit å si sånt. Smak og behag kan ikke diskuteres, sies det. En påstand som er blitt så gjentatt så ofte at den nesten kan forveksles med et tankefullt ordspråk. Slik prøver man å holde opp et skjold for å verne smakløsheten eller finne en unnskyldning for det jeg uten å nøle vil kalle dårlig smak. For er det noe som kan, og ikke minst bør, diskuteres, så er det vel nettopp smak og behag. Og dette er mer viktig enn noensinne. I en tid hvor fjernsynet har inntatt rollen som leirbål, blitt en slags elektronisk peis. Og her sitter vi kveld etter kveld og stirrer sløvt inn i ilden, mens våre nøtter langsomt males til marsipan. Så hva skal vi gjøre? Vi må vise frem, vi må peke på, vi må slutte å justere våre meninger etter siste gallup. Men i stedet våge å påvirke. Vi må be folk sammenligne. Vi må lære barn og ungdom å velge. Og først og fremst må vi vise hverandre hvor ufattelig mye vi har å velge mellom. En av mine kjæreste kjepphester når det gjelder kunst og kultur, det er sånn jeg leker at alt det som mennesker gjennom årtusener har frembrakt av musikk, kunst, litteratur, alle tanker og ideer, at alt dette finnes på et stort, imaginært roteloft. Og døren der oppe står åpen for alle. Hadde den vært låst, så ville jeg ha brutt meg inn. For der oppe går jeg omkring så ofte jeg kan. Uten det loftet ville jeg aldri ha kunnet skrive noe. Jeg lytter, fotograferer, noterer, snur og vender. Jeg leter etter fragmenter jeg har bruk for. Biter som passer sammen med de bitene jeg har i mitt eget hode. Og jeg føler ikke at jeg hverken låner eller stjeler. Jeg betrakter alt der oppe som mitt eget. Eller rettere sagt, som vårt. For hva er kreativitet? Det finnes mange forskjellige forsøk på definisjoner. Mitt er slik. Kreativitet, det er den evnen vi har til å mestre våre egne assosiasjoner. Og kanskje kan det også være på sin plass å minne om at man blir ikke maler av å betrakte naturen. Man blir maler av å se på malerier, ved å betrakte andres bilder. Det er ikke naturen som gir oss lyst til å bli kunstnere. Det er kunsten som inspirerer oss til å bli kunstnere. På samme måte så er det ikke liv og tilværelsens forskjellige tildragelser som gir oss lyst til å bli forfattere. Du får lyst til å skrive bøker. Fordi du har lest bøker. Kunst og litteratur avler
kunst og litteratur. Sånn er det, og det skal vi huske på hver gang vi går opp denne tenkte loftstrappen. Så derfor, hver gang det åpnes en ny biblioteksfilial i dette landet, så er det å ligne med et åndelig helsestudio. Vi trenger dem, vi trenger mange. De er trimsenter for frie tanker. Og hver enkelt bok i biblioteket er et fly, en båt, en bil, en hest og en kamel. For de frakter deg nemlig hvor som helst i hele verden. Og ikke bare det,